finalen blir en spektakulær og fargerik fest. Og så spørs det jo da om det går en balladevind, eller om det er de forte, raske festsangene som publikum i Europa liker. Hvem er de store favorittene før finalen? Lena, selvfølgelig, fra Tyskland. Også Tom Dicey fra Belgia. Og Ukraina kom som en kule i går. Og så kommer vi til tronen på førsteplass. Enkelt og greit. Jeg tror ikke det er noe mer hokus pokus enn det. Jeg måste gå for noe med hjertet. Jeg vet hva ekspertene sier, men jeg kjenner at jeg vil gå med mitt hjerte. Og jeg kjenner Tyskland, Israel og Norge. Tom Dice, han har ligget ganske lavt. Ja, men betting har vist at Charlotte Pirelli skulle vinne for 2 år siden. Da ble jo nummeret huskakket, for det var så langt ute. Og betting har hatt Anna langt oppe foran Didrik, så de har ikke alltid rett. Balladevinden tror jeg blåser til den utøveren som gjør en best mulig fremførelse. Og der tror jeg nok at Didrik Solitangen stiller sterkt. Men så har du en annen type ballader. Du har for eksempel Ukraina, som har en mye mørkere ballade og mye mer dramatisk, som nesten et sånt miniteater. Og så har du selvfølgelig superfavoritten fra Aserbajdsjan, som også har et stort utstyrsnummer og er dramatisk. Og det kommer vel litt an på smak og behag, altså. Så jeg tror ikke de store favorittene som Aserbajdsjan og Armenia klarer å komme helt til topps. Grekerne kan imponere litt, for de er litt etnocentric alene, for en gang skyld. Danmark har også ligget høyt på bettinglisten. Hva tror du om dem? Jeg synes den litt for passé. Jeg tror når du skal bruke 5 kroner, så heier du ikke på dem. Ikke for noe grunn, men jeg synes kanskje... Ja, nei, jeg vet ikke. Jeg tror ikke at Danmark kommer til å heise. Det blir spennende, men jeg tror på de unge smukke, altså at Lena og Didrik og Tom kommer til å kjempe. Hvis de liker en ballade, altså nei, da vet jeg sånt og sikkert, men jeg skulle jo tro at Norge har en veldig god sjanse, altså. Det er bare altså, de mest logiske låtene. Altså, Tyskland har en fantastisk, rak, ærlig poplåt. Israel har en enormt fantastisk innlevelse, og det er en veldig, veldig vacker låt. Kanskje er den lite for svår, jeg vet ikke. Og sen har vi Norge, som man kjenner igjen den sitter direkt, og numret er jettesnygt. Så vi får håpe at det er mange tenåringsjenter og mange svigermødre som sitter hjemme utover Europa og stemmer på Didrik. Men kan vi vinne? Ja, og hvis vi vinner, så sender vi finalen i Globen i Sverige. Så får de trøst, for de har gjort det så dårlig siste året.